Who is afraid of red, yellow and blue er tittel som lånt av Barnett Newmans bildeserie fra 60-tallet. Barnett Newman selv approprierte delvis teksten fra teaterstykket Who is afraid of Virginia Woolf? Kunst alltid vokser, bygges og forandres i forhold til en annen kunst, og i forhold til sin tid. Det brukes en annen uttrykk, teknikk settes i en annen kontekst. Å låne, appropriere og referere, det er tema for den fjerde utstillingen produsert av DTK Prosjegalleri. Den greske kunstneren El Greco malte Laokoon mellom 1610 og 1614. Jeg har forandret maleriets karakter og tolket det på min måte. El Grecos unike stil eksemplifiserer mange maneristiske egenskaper. Spesielt er det de langstrakte, unaturlige, elegante figurene. De minner meg på samfunnets ekstreme kroppsfiksering i vår samtid. Gjennom sosiale medier og forbedringsindustrien blir vi pådyttet en falsk virkelighetsoppfatning hva som er en normal og oppnåelig kropp. This is an example of work that started big, three-dimensional, and subsequently got broken down into a series of small two-dimensional pictures. I started with a mass of wires wrapped with colourful threads, loosely entwined together in a sculptural way. I then placed the wires on a large mirror and took dozens of photos. In the photos, I looked for interesting compositions and configurations, and it struck me that the blurry threads in the backgrounds of the photos were most interesting. So I cut out these parts and spent a lot of time grouping them in various combinations. They show a kind of fractured harmony. They're apart yet together, and that's a recurring theme for me. This is a minimalistic piece which consists of recycled homemade paper, which is thick in the centre and more fragile or delicate around the edges. I strengthened the entire surface with paint and an acrylic glaze, and the end result is leathery in appearance and texture, a kind of skin, which to me is symbolic of everything animal, including us. Jeg deltar i denne utstillingen med 2 verker. Det å samle på spesielle og forskjellige gjenstander og montere dem i en boks som et minimuseum kommer fra den amerikanske kunstneren Joseph Cornell. Denne kunstformen har jeg brukt for å bygge en boks med collage i bakgrunnen som består av utklipp av klokker fra magasiner. Deretter har jeg festet ekte klokker i en hønsenetting. Det blir en slags tidsinspirert reise. I dette prosjektet refererer jeg til barokkens tidsalder. Denne perioden kjennetegnes gjerne av perspektiv og sterke kontraster mellom lys og skygge. For å få frem kontrasten har jeg bevisst valgt kun 3 farger for å fange den tidstypiske, naturalistiske fargesettingen. Arbeidene jeg har med i denne utstillingen er en appropriasjon, hvor utgangspunktet er et maleri som er nesten 400 år gammelt. Det er av José de Ribera og heter Maria Magdalena i meditasjon. Arbeidene er monotrykk på kraftig gråpapir med oljemaling og linolje. Det doble bildet er da en tanke om de 400 år som skiller og forandrer ideen om meditasjon, og også et være eller ikke være i samtiden. Jeg har valgt å understreke dette ved å skifte ut hodeskallen med en smarttelefon. Jeg er inspirert av en amerikansk kunstner som heter Bryce Harden. Før jeg maler linjene, grunner jeg hele flaten med hvit maling for å mette tekstilen og få en glattere og mindre absorberende overflate. Fargen jeg bruker har jeg blandet fra bunn. Motivet henter jeg fra egne krokitegninger som jeg forenkler og maler lag på lag direkte på tekstilet. Utgangspunktet er figurativt, men repetisjon av formene og overlapping gjør at uttrykket blir mer abstrakt. Det danner seg et nett av linjer og får mer grafisk uttrykk. Formene av kropp er ikke lenger i fokus. Ved å male i en monokrom fargesetting
her sort mot det hvite lerretet, samt en jevn overflate, går jeg bort fra kunstnerens fargebruk og penselføring. På denne måten går jeg bort fra motivene og de historier de forskjellige kunstnere skaper. Gjennom abstrahering og forenkling settes de valgte kunstners motiver i en annen kontekst. Denne serien tar utgangspunkt i bilder fra Picasso, Dalí, Gauguin, Bacquet og Matisse. De 3 grafiske trykkene med bokstaver opprinnelig dybtrykk. Tanken bak, tekst har ingen størrelse, hver og en kan tolke selv.